nummer 3, Tordenskjold, tredje innvendig, 2 Jelina foran 7 Bragevin. 1500 meter, 25,9 med nummer 1 Ask Leo i spiss inn mot den siste svingen. Har 9 Malala på utsiden med 4 Al Norinda og 6 Tyrifaksen som de to neste. Da går 6 Tyrifaksen som kommer fort. Galopp for 2 Jelina. 6 Tyrifaksen skaffer seg grepet her i tredje spor rundt den siste svingen. Bakfra forsøker 8 Langlandsbalder og 3 Tordenskjold, men de har fryktelig langt fram nå til 6 Tyrifaksen som har forlatt alt og alle. 6 Tyrifaksen kommer 10-12 foran 9 Malala, 8 Langlandsbalder, og vi er fjerde, nummer 3 Tordenskjold, men det er en hest helt alene der fremme. Det er 6 Tyrifaksen som holder oppvisning for Dag Sveinungdalen, som tar sin andre strake. Det blir den tredje strake til 6 Tyrifaksen, som er suveren foran en meget godt reparerende 3 Tordenskjold, tredje til 7 Bragevin.